Her kommer vinneren. Hoddevik, 2012, første dagen, strålende vær, muligens ikke all verdens med bølger. Vi er på tur ned for å smake på saltvannet og finne ut hvordan mulighetene er. Men vær er i hvert fall ikke noe å klage på. Det er bare viktig med det kaldere. Ja, jeg er litt enig. Hæ? Hæ? Små. Undrer seg over de store ting her i livet. Ja, det er ikke lett ute. Skal vi se? Skal vi se? Hva er vel dere? Yes, Videberg. Yes, kids. Nå er det første lesson i å ha på surfboks. Se der, ja. Jeg la på et lite lag først. Litt ekstra der hvor du holder hendene, det er viktig. Litt ekstra. Begynner å bli svett, eller? Ja. Ikke du har deg. Jeg ser jo nå at det er jeg som vokser brettet ditt. Nå seig det liksom. Ja, men det er bra. Takk. Man. Look at that posing, man. Looking all crazy and shit. Dårlig, stappet potetsekk. Jeg skjønner ikke at du får plass i den drakta der en gang, ass. Det burde litt for mye. Her burde det. Tilfellig Gråsås, surfcamp 22 er offisielt åpnet. Åh, fantastisk. Control of your board. Someone else can like fall off like a bus. Gå ut mot havet, da. Call it fun, and if I had the chunk change, I'd pay you off.
That's the way you learn. Har det vært en bra dag? Ja, rimelig ok. Det har vært så mye høyere bølger. Så hadde det vært grisesmooth, for da hadde blokket, da hadde bølgene brytt litt lenger ut. Da kunne jeg tatt noen nice tubes. Vi gjør det da. Og jeg bare... Tuberen rett inn. Ikke jeg heller. Det er tiden med han og Gude. Ja. Da har vi gått det støkket i hvert fall. Har det. Så etter en aldri så liten sesjon uten klær, så er gutta kommet til lunsj. Dette er dagens rasteplass. Nei, jeg kommer nok til å spørre om... Du er på film. Da kommer vi sikkert ikke til å smake noe dårligere enn med frokostbordet. Godt an. Gult, det. Ja, det var fint. And still hear laughter. Oh, cool stuff, girl. Keeps a smile. Even if I am sad. Cause he's my clown. But I believe. Oh, han der svær. Nei, kødder du, eller? Dette er det rareste. Midt ute på Stadlandet, så plutselig er det den skate-rampen. Yeah, yeah, yeah.
irriterende å lære deg noe. Jamba! Heller ikke mer enn tre ganger, for så har du faen ikke baller igjen. Gammel låve på Statlandet. Åh, fy faen! Den hadde jeg ikke sett komme, altså. Fy faen! Nå ble det morgen, vel? På land? Det var lett ut. Hva? Så har det vært bra på surfetur! Ja! Gutta boys, har det vært bra på surfetur? Ja! Er det noen som har lyst til å være med igjen? Ja! Hva? Nei.